Fredag var nominasjonene til Gullruten klar, og Ylvis-brødrene mente at fordelingen av nominasjonene var noe ujevn. Vi er jo liksom sånne nominasjonsgutter, vi. Nei, beklager, jeg kom litt sent. Jeg var på noen sånne beste mannlige programlederintervju. Men det ligger veldig mye arbeid bak dette. Ja, altså bak den kategorien som heter beste underholdningsprogram ligger det veldig mye arbeid. Bak den andre kategorien, den beste mannlige programlederen, ligger jo mye sånn hårprodukter og sånn... Genetikk. Ja, genetikk... Det er helt... Whatever. Men det er mye sånn... Det er utseendemessige ting, da.